Det aller første vi skal begynne med er rett og slett se på hvordan vi importerer bilder fra et speilreflekskamera eller et digitalkamera inn i Adobe Bridge. Og for å gjøre det så trenger du for det første et kamera, naturligvis, og du trenger en USB-kabel. Og når du bruker USB-kabel til å koble til kameraet ditt til datamaskinen og åpner Bridge, så er det på tide å starte med å importere bildene inn i dette her fantastiske programmet. Og for å gjøre det, så beveger du musen din hele veien opp til dette ikonet her. Det heter Hent bilder fra kamera, og når jeg trykker en gang på det, så åpnes en dialogboks opp, og den ser sånn så dette ut. På toppen her så har du noe som heter kilde. Der får du muligheten til å velge hvilken kilde du har tenkt å importere bildene dine fra. Og hvis du har et speilreflekskamera eller et digitalkamera koblet til, så vil navnet på den komme opp her. Men på min datamaskin så har jeg for øyeblikket kun en USB koblet til, og den heter Utdannet. Så jeg trykker på den, og etter at jeg har trykket på den, så får jeg opp det første bildet som vil bli importert, og litt informasjon. Her står det 27 filer valgt, det vil si at det er 27 bilder som Adobe Bridge kommer nå til å importere, og de er totalt på nesten 12 megabyte, så de er ikke så veldig store. Under så har du importeringsinnstillinger. På toppen har du plassering. Hvor har du tenkt å importere bildene dine? Og her er det alltid lurt å trykke bla gjennom. Og på min datamaskin så har jeg bildene mine liggende på bilder. Deretter så har jeg laget en mappe som heter 2012. Og så har jeg alle måneder, og vi er i august for øyeblikket, så jeg trykker på den. Og da er jeg inne i august. Og siden jeg nå skal importere inn nye bilder, så trykker jeg ny mappe, og denne her kaller jeg for, skal vi se, innføring i Adobe Bridge. Sånn. Jeg trykker en gang på den, og trykker velg mappe. Hvis du hadde dobbeltklikket, så hadde ikke det hatt noe betydning å trykke velg mappe nå, for da vil han bruke den du allerede er inne i. Jeg trykker på den, og da får du opp plassering, yes, det stemmer. Der tar du noe som heter opprett undermapper. Det kan være interessant, for eksempel jeg trykker på den, og trykker tatt dato. Da ser du her, her kommer det opp, 7 undermapper vil bli laget. Fortsatt 7, på alle disse her står det 7 undermapper. Og hva betyr det? Jo, det betyr at Adobe Bridge kommer til å lage mapper basert på hvilken dato bildene er tatt på. Så hvis du har tatt bilder på to forskjellige dager, så vil Adobe Bridge automatisk lage to forskjellige mapper og plassere de bildene i separate mapper. Og da vil mappen hete i dette tilfellet år, måned, dag. Eller dag, måned eller dag, måned, år. I mitt tilfelle så velger jeg ingen. Og stort sett så pleier ikke jeg å la Adobe Bridge lage sånne mapper automatisk, for personlig synes jeg det er litt rotete, men det kan godt være at det er noen som finner nytte med den funksjonen. Under har du gi nytt navn til filer. Når du importerer inn bilder fra et speilreflekskamera, så har det alltid et sånn veldig rart navn. Det heter et eller annet sånn X233 bla bla, et eller annet. Hvis du ikke er fornøyd med det navnet, så kan du trykke her, og trykker for eksempel, ok, jeg vil at navnet skal ha noe med dagens dato å gjøre. Og da ser du her. Dagens dato, år, måned, dag, 2012, 08.31. Og så på slutten her kommer det 0001. Og den vil stige per bilde som blir importert. Så den går liksom fra 1, 2, 3, 4, 5, og så videre. Og her har du litt forskjellige muligheter. Tatt dato, du kan lage et eget definert navn. Så jeg kan kalle den for Bridge, og da vil den se sånn ut. Bridge, understrek, 0001, og så stiger den i rekkefølge. Personlig så gjør det meg ingenting at de heter, navnet på et bilde er ikke spesielt nøye, synes jeg, fordi at i Adobe Bridge så kommer vi uansett til å organisere
bildegalleriet vårt på en sånn måte at navn på bildefilet har ikke så mye å si. Og under så har du de siste alternativene. På din datamaskin så kan det godt være at det står åpne Adobe Bridge, at den er markert. Bare slå den av med en gang. Fordi det den gjør, det er at dette programmet her, som egentlig ikke er en del av Adobe Bridge, eller det er sin egen separate del, det kan åpnes opp automatisk hver gang du kobler til et kamera, for eksempel til din datamaskin. Så kommer dette her opp automatisk, uten at Adobe Bridge er åpnet. Og så sier dette programmet her, hei, du har koblet til et kamera, ser vi, jeg hadde lyst til å importere alle bildene. Og hvis den der er på, så trykker du, ja, jeg har lyst til å hente alle bildene. Og når han har hentet alle bildene, så vil han automatisk åpne opp Adobe Bridge. Men, hvis du har Adobe Bridge allerede åpnet, og du har den aktivert, så vil han etter at han har importert alle disse bildene her, så vil han åpne opp en ny utgave av Adobe Bridge. Og det trenger vi egentlig ikke. Under her, ja, så jeg slår han av. Under så har du noe som heter konverter til DNG. DNG, for det er kun interessant hvis du er en fotoentusiast, eller en profesjonell fotograf. DNG er et format, akkurat sånn som JPG og RAW og så videre. Bortsett fra at DNG er et format Adobe har sagt at de kommer til å støtte i all fremtid. Så hvis du vil være helt sikker på at dine bilder i 2040 eller 50 er mulig å arbeide med, så kan du da kommentere til DNG, for det er et åpent filformat. Personlig så tror jeg egentlig at så lenge du har et relativt kjent kamera, for eksempel Canon eller Nikon eller Olympus eller noe sånt som det, så vil du alltid ha muligheten til å åpne opp bildene dine uansett. Men jeg kan ta feil. Så hvis du har lyst til å kommentere bildene dine automatisk til dette formatet her, så trykker du bare OK. Og da er det litt lurt å gå inn på disse innstillingene her, bare for å dobbeltsjekke at det ser riktig ut. Ja. Jeg trenger ikke snakke så mye mer om det. Hvis dette er veldig interessant, så foreslår jeg at du leser deg opp på DNG-konvertering. Personlig gjør jeg det ikke, som sagt. Slett opprinnelige filer. Det denne gjør er at når dette programmet her har importert ett bilde fra kamera, når det er ferdig med ett bilde, så sier programmet til kamera, ok, nå har jeg en kopi på min datamaskin, så du kan da slette din versjon. Og etter hvert som bildene blir lastet inn på PC-en din, så sletter han ett og ett bilde. Personlig igjen, så foretrekker jeg å slette de selv, sånn at jeg har full kontroll, så jeg har den ikke aktivert. Den siste, lagre kopi. Det er rett og slett at mens du importerer bildene dine inn på den plasseringen her, så kan Adobe Bridge, eller dette programmet her, automatisk lagre en kopi et annet sted på datamaskinen din. Og det kan være nyttig hvis du er veldig, veldig, hva skal jeg si, hvis du har veldig lyst å være på den sikre siden i all fremtid, og du har veldig mye lagringsplass på din PC, så kan jo det være greit med en dobbelt kopi. Men jeg pleier ikke å gjøre det. Jeg tar manuelt kopi når det er nødvendig. Og det er egentlig alt vi skal gjøre i dette tilfellet. Jeg trykker hent medier, og da ser du han arbeider i full fart gjennom. Og så, på min datamaskin så ser det sånn ut. Jeg skal snakke litt senere om hvordan du kan få organisert din favorittmappe. Men jeg skal bare dobbeltsjekke at alle bildene er blitt importert. Og det er 8. august, ja. Innføring av Adobe Bridge, her er mappen jeg lagde. Dobbeltklikker på den. Og her ligger alle bildene mine. Og det var alt jeg skulle snakke om i denne videoen. Vi fortsetter i neste.